seg på. Alt er lov, alt er tillatt. Alt handler om å vinne kampen i dag, jenter. Kom oss videre til neste runde. Høpp! Hei, Åvalsnes. Vi i SR Bank er stolte sponsorer av dere og ønsker dere lykke til i dagens kamp. Det er viktig for oss at dere vinner i dag, sånn at vi får mer Champions League moro på Haugesund stadion. Hola, Åvalsnes. Somos de SR Bank y les deseamos mucha suerte hoy en el partido. Suerte! Hei på dere, Åvalsnes jenter. Først av alt, gratulerer med det i hele tatt å være i en Champions League-kvalifisering. Det i seg selv er det ikke så mange fotballspillere på Haugalandet, eller i landet for øvrig, som får anledning til å være. Det er viktig å ha med seg foran en sånn kamp som dere skal gjennom i dag. Pass på å nyte øyeblikket og ha det kjekt. Likevel så handler det i dag om å prestere. Og det å prestere er å være god sammen. Ikke tenke for mye på konsekvensene, men pass på å gjøre hverandre god. Da er dere langt på vei til å lykkes. Lykke til i dag. Hele Haugaland heier på dere. Stå på. Lykke til. Heia, Åvalsnes! Wish you all the best for the last game. Go, girls! Hei, jenter. Jeg Jakos fra Ungarn. Jeg så dere å spille mot Sporting Lissabon i Osijek. Dere spilte kjempebra. Det var godt jobba. I morgen blir det en veldig tøff kamp mot Osijek. Masse lykke til. Spille med lidenskap. Hei, Åvalsnes. Hei, Norge. Og jeg håper alle vet hva betyr denne logo. Goodbye. Good luck. Ciao. Som styreleder i klubben så vil jeg gjerne sende en hilsen til dere spillerne, trenerne og støtteapparatet. Sing. Alle dere i morgen. Vi har lyst til å ha sånne opplevelser som vi har hatt på Haugesund stadion. Så står på to ting. One. Run more than Osijek. And win all the balls. Second and the first ball. Og Anna, jeg og du kommer fra samme distrikt, så i morgen dunker du inn en fra Hardanger. Stå på! Hei, bra dere! Morning. I'll just wish you good luck today's game. When you enter the field, you just straighten up your head. Every time a player hits you or a crowd shouts at you, it will give you energy. And take energy, make it happen. Good luck. Hi girls, I just wanted to wish you good with the game today. My first training was in February. I've seen quality, I've seen togetherness, and I've seen the will to work hard and do your best. Today is the day. Today is the day to show all this, together with your teammates, to bring this home. I wish you all the best, and remember, we are our business. Our business always come back, to know from anyone. So good luck, stay strong, and remember, today is the day. Hei, hei, jenter. Om en måned så har vi muligheten å spille Champions League 16-finale på Haugesund stadion med 5000 tilskuere på tribunen. Sånne kamper vet jeg dere elsker. Jeg vet også at i sånne kamper i dag som har stor betydning, så tar dere som regel ut det beste i dere. Og i dag har jeg virkelig tro på dere. Vis oss fra deres beste side og sørg for at vi får en hyggelig og kjekk opplevelse i dag. Det trenger vi. Lykke til! I morgen kveld tar Åvalsnes imot regjerende mesterligavinner Lyon i Sverige. I firmly believe that any man's finest hour, his greatest fulfillment of all that he holds dear,
is that moment when he has worked his heart out in a good cause and lies exhausted on the field of battle. Victorious. We have sacrificed too much to not be victorious! Super Bowl, but we drained up, baby! We got a shot to be world champ! Gentlemen, that moment is waiting on you. It's waiting on every man in the Steelers' locker room. It's waiting on every man in the Packers' locker room. What separates a Super Bowl from all the other games is that a Super Bowl is always remembered. It's not just another 60 minutes of football. It's 60 minutes that can define you forever as a winner. Ain't no tomorrow, man. Today is our day. You know, people ask, is winning really the only thing? Well, the answer to them is my answer to you. Ask yourself a damn question.
Hallo ifra Haugaland Kraft. Vi er kjempeimponert av hva dere har klart å få til i kvalifiseringen frem til nå. Og vi gleder oss kjempemasse til å se dere i dag klokka 5. Vi er en stolt samarbeidspartner, og vi ønsker dere all lykke til videre. Stå på, jenter. Dette tar dere hjem. Nå. Lykke til med kampen i dag, jenter. I dag er det bare til å pense på. Alt er lov. Alt er tillatt. Alt handler om å vinne kampen i dag, jenter. Kom oss videre til neste runde. Høpp! Hei, Åvalsnes. Vi i SR Bank er stolte sponsorer av dere og ønsker dere lykke til i dagens kamp. Det er viktig for oss at dere vinner i dag, sånn at vi får mer Champions League moro på Haugesund stadion. Hola, Valsnes. Somos de SR Banco y les deseamos mucha suerte hoy en el partido. Suerte. Hei på dere, Valsnes-jenter. Først av alt, gratulerer med det i hele tatt å være i en Champions League-kvalifisering. Det i seg selv er det ikke så mange fotballspillere på Haugalandet, eller i landet for øvrig, som får anledning til å være. Det er viktig å ha med seg foran en sånn kamp som dere skal gjennom i dag. Pass på å nyte øyeblikket og ha det kjekt. Likevel så handler det da i dag om å prestere. Og det å prestere er å være god sammen. Ikke tenke for mye på konsekvensene, men pass på å gjøre hverandre god. Da er dere langt på vei til å lykkes. Lykke til i dag. Hele Haugaland heier på dere. Stå på. Lykke til. Heia, Åvalsnes! Wish you all the best for the last game. Go, girls! Hei, jente. Jeg er Jakos fra Ungarn. Jeg så dere å spille mot Sporting Lissabon i Osijek. Dere spilte kjempebra. Det var godt jobba. I morgen blir det en veldig tøff kamp mot Osijek. Masse lykke til. Spille med lidenskap. Hei, Åvalsnes. Hei, Norge. Og jeg håper alle vet hva betyr denne logo. Goodbye. Good luck. Ciao. Som styreleder i klubben så vil jeg gjerne sende en hilsen til dere spillerne, trenerne og støtteapparatet og takke for en kjempeinnsats så langt i Champions League-kvalifiseringen. Det har vært utrolig spennende å følge dere, ikke minst i den første kampen der det ble avgjort i de siste sekundene. Og den andre der gjorde dere jobben. Så er det en ny kamp i dag som er viktig å avgjøre der vi har alt i våre hender. Lykke til med kampen og senk skuldre og stå på og gå videre på den flyten som dere har hatt nå i kvalifiseringen. Ønsker dere lykke til med en utrolig viktig kamp i dag. Hei, Åvalsnes. Vi i Meglerhus Relé er kjempestolt over den prestasjonen dere har gjort hittil. Nå forventer vi to ting av dere i morgen. Vi har lyst til å ha sånne opplevelser vi har hatt på Haugesund stadion. Så står på to ting. One, run more than Osijek, and win all the balls. Second and the first ball. Og Anna, jeg og du kommer fra samme distrikt. Så i morgen dunker du inn en fra Hardanger. Stå på, vi heier på dere. Morning. I'll just wish you good luck today's game. And I hope when you enter the field, you just straighten up your head. Every time a player hits you or a crowd shouted at you, it will give you energy. And take that energy, make it happen. Good luck. Hi girls, I just wanted to wish you good luck with the game today. From my first training with you in February, I've seen quality, I've seen togetherness, and I've seen the will to work hard and do your best. Today is the day. Today is the day to show all this, together with your teammates, to bring this home. I wish you all the best, and remember, we are Åvalsnes. Åvalsnes always come back, and we take no shit from anyone. So good luck, stay strong, and remember, today is the day. Hei alle sammen, masse lykke til i kampen i dag.
knus de og sikt den Champions League-billetten, så kanskje det blir Avaldsnes mot Chelsea i neste runde. Bora bora, Avaldsnes! Hei hei jenter! Om en måned så har vi muligheten å spille Champions League 16-finale på Haugesund stadion med 5000 tilskuere på tribunen. Sånne kamper vet jeg dere elsker. Jeg vet også at i sånne kamper i dag som har stor betydning, så tar dere som regel ut det beste i dere. Og i dag har jeg virkelig tro på dere. Vis oss fra deres beste side og sørg for at vi får en hyggelig og kjekk opplevelse i dag. Det trenger vi. Lykke til! I morgen kveld tar Avaldsnes imot regjerende mesterligavinner Lyon i Sverige. I firmly believe that any man's finest hour, his greatest fulfillment of all that he holds dear, is that moment when he has worked his heart out in a good cause and lies exhausted on the field of battle, victorious. We have sacrificed too much to not be victorious! Super Bowl, but we dreamed of, baby! We got a shot to be world champs! Gentlemen, that moment is waiting on you. It's waiting on every man in the Steelers locker room. It's waiting on every man in the Packers locker room. What separates a Super Bowl from all the other games is that a Super Bowl is always remembered. It's not just another 60 minutes of football. It's 60 minutes that can define you forever as a winner. Ain't no tomorrow, man! Today is our day! You know, people ask, is winning really the only thing? Well, my answer to them is my answer to you. Ask yourself the damn question! Is winning the only thing to you? Is it what you want? Do you want to be remembered as a winner? Or as something else? That's for all the moment! That's what we play for! Right there! Playing in the Super Bowl is about playing in a game that will define you forever. Make this game your finest hour. I'll be waiting for you.
We would like to thank you for coming. Please remember that in football there is no place for racism. We hope that you enjoy the game and the teams produce a memorable performance in accordance with the spirit of respect and fair play. We wish both teams the best of luck. Number 13, Maria Sorenes, and number 4.
15 Jamia Kills. Ja vel, da er vi i gang. Osjek mot Avaldsnes, siste kamp i Champions League-kvaliken. Oppstillingen til Avaldsnes i dag er Line i mål, Natalie Utvik på høyre bekk, Marushka og Cho som midtstopper, og Hanna Dahl på venstre bekk. Der, ja, fin... Takk igjen av Meryl og Gael med pustet skudd på mål. Ja, Olau og Luana sentralt i banen. Anna venstre. Duda høyre kant. Og så har vi Gael og Meryl på topp. Planen for dagen er at vi skal starte med å ligge litt lavere som dere ser på banen. Sånn som vi sammen med gjorde mot Sporting. Forventet et Osjek lag som kommer aggressivt ut. De har ingenting å tape. Så da får vi se om Osjek triller ballet bak, slår i bakrom. Kjør med en fin stopper der. Og de triller igjen. Slår langt mot deres venstre kant. Line ut i feltet og henter ball. Setter i gang på Cho. Frispark til Avaldsnes. Luana som får seg en liten på anklene. Spennende kamp i dag. Jeg sitter her og er ganske nervøse. Det tror jeg min filmkoordinator er også, Stian. Det bekreftes, ja. Hanna Dahl på frispark. Slår langt. Inn i boks. Innkastet Avaldsnes. Hanna Dahl og Anna spiller... Dobbeltpassning. Anna kommer seg løst. Får innlegg. Ingen på enden av det innlegget. Osje kommer press. Ja, Meryl kommer fra offside der. Kommer oss ut av offsiden. Har fått beskjed om at de skal slå langt i bakrom, så da er det viktig at de kommer oss på rett sida. Osjek skåret hele 13 mål mot Dragon. Så vi lurer vel... vi kan ikke gamble på denne kampen her. Vi må vinne. Går vel mye avgjort, men vi går for seier i dag. Osjek slår langt mot høyre kant. Får han ned med seg. Slår langt inn i felt. Line sikker på den. Slår mot Gael. Vinner ikke første. Må vi plukke treje ball opp? Ja, Luana ligger i... Rydder opp der. Slår ned til Line. Line setter i gang igjen. Opp mot Gael igjen. Vinner første.
og Marill andre. Anna kommer løst, blir slått i rom, kommer med innlegget. Det er ikke... Når ikke helt fram. Innkast Avaldsnes. Hanna Dahl på innkast. Finner Duda. Duda flikke. Merrill kommer. Sterke holder ballen i beina der. Muste. Avaldsnes faller fint. Kan bare spille bak. Ingen trussel når de har ball bak. Leddet våre har fått beskjed om å ligge med korte avstander mellom hverandre i dag. Det kan bli avgjørende for å hindre overgangen deres. Han har sett det i gang på show. Spiller Line. Tilbake til Chow. Tar rom. Slår langt. Opp mot Merrill. Merrill tar ned. Legger igjen til Anna. Anna kommer rettvendt. Sklir ut forbi sidelinjen der. Innkast hos Jøk. Det var frispark. Så du hva som skjedde, Stian? Hanna Dahl. Så langt inn i boks. Gael på ball. Skuddet ble blokkert. Tali Utvik på innkast der. Til Duda. Duda prøver å legge igjen. Innkast hos Jek. Duda vinner den. Avaldsnes innkast. Nytt innkast til Avaldsnes. Talje kaster mot Gael. Duda plukker opp andre ball. Olav på ball nå. Chippe i bakrom til Anna. For å sette innkast nede i hjørnet på venstre siden. Hanna mot Duda. Duda tar ned, holder ball. Legger igjen til Hanna. Hanna med innlegg, men det er ikke langt nok. Osje Kabal. Hanna slår langt. Frispark også gikk. Merrill litt for hard i kroppen der. Også gikk sette kjapt i gang mot venstre stopper. Venstre bekk. Bryr over til høyre igjen.
Duda vinner ball. Ja, fint passning der. Søker prøve å ha de. Luana er sterke på ball der, får seg et frispark. Mus på frisparket. Inkast av Vassnes. Gull på innlegg, og Merrill hedder ballen rett over mål. Det er en god sjanse. Vi søker i gang igjen. Trille. Frispark av Avaldsnes. Luana igjen. Mus långt. Gull på andre ball. Prøver å dra seg forbi. Kommer forbi. Og det er corner av Avaldsnes. Viktig at vi tør å utfordre der. Hanna Dahl. Inne ved svingt. Fine kørner. Show på ball, og ballen går rett over mål. Show presse. Ja, Ossie klarer å spille seg ut fra presse. Show starter. Morska går i en tøffe takling der. Og så prøver å sette i gang. Kjapt, men det er på helt feil plass. Blå blåst av. Jeg bryr han over til venstre bekk. Finner midten. Slår ut til venstre kant. Innlegget kommer. Marushka er på det. Natalie videre. Finner du da. Neste ball igjen. Og de gjør en feil. Viktig press Luana setter der. Skal hente ball, tar han med seg opp, spiller Chow.
Showspiller Hanna. Hanna kan ta litt rom. Plass foran seg. Oi. Prøver å spille Maril. Maril sklir litt. Luana vinner ball. Ja. Litt unøyaktig der. Maril spiller Anna i bakrom. Det er en fin ball. Anna drar ned. Spiller Olau. Innkast Avaldsnes. Nede på venstre. Sier. Innkastet der går over dødlinja. Så gikk jeg i gang igjen. Trille. Lång ball mot venstre, høyre kant. Luana er der og snapper ball. Overgangen nå. Guell med en lure. Duda legger igjen til Luana. Vinner corner. Viktig at vi tar fatt i disse sjansene. Luana på ball. Innover svingt. Maril med mål! Går rett gjennom beina på keeper. 1-0. Viktig. Det er så viktig. Nydelig mål. Og har vi hatt noen sjanser? Viktig at vi setter den 1-0 nå. 18 minutter spilt. Og så gikk vi langt mot mål. Linn. Ja, takk for den. Og vi er i gang igjen. Cho har ball, spiller Line. Line lang mot Anna. Anna opp i duell. Finner Maril. Og Hanna finner den, legger den fint ned på bakken. Spiller Anna gjennom i rom. Mye rom nå. Ikke helt nøyaktig på innlegget også. Viktige jobb av Anna. Hindrer de å sette i gang. Og vi har en del spillere oppe i banen. Setter de i gang igjen. Duda på press, men faller ned igjen. Sik vrir. Lange komme. Der er Maruska, ligger fint og header den ballen ut. Duda drar seg forbi. Maril får seg et frispark.
fikk seg en smell i ankelen der. Sigurd inn og... inn og hjelper til. Ser ut som det går fint. Det er varmt i dag også, så utover kampen når vi får oss litt minutt her og der til å roe ned, så er det viktig å ta den pausen. Hanna Dahl slår langt inn i boks. Duda vinner. Ingen på andre ball. Duda henter igjen, legger igjen til Luana. Luana drar forbi, legger Anna i rom. Og en ny corner fra venstre. Han slår inn. Det er en grei corner. Keeper ut og bokser den ut. Gall på ball. Dommer blåser av. Osijek spiller som fikk seg en smell i hovedet. Og vi er i gang igjen. Marushka på ball. Videre til Cho. Anna i bakrom. Mot Meryl går på et fint løp der. Ja, triller ut over sidelinja. Heller at ballene i bakrom er for lange enn for korte. Da kan også jeg komme på overgang. Luana på ball. Legger til Gael. Duda presser. Atalie opp i press. Doble der. Bra. Vinner ball høyt i banen. Luana drar med ball inn i boks. Ny corner. Hanna Dahl på corner. Pakke rundt keeper. En av de to variantene. Ny corner. Ballen var... Over linja. Ja, dårlige corner. Går bak mål. Nå presser vi litt høyere.
slår langt mot høyre kant. Cho vinner, slår opp på Gael, flikker videre. Cho, viktig jobb. Vinner ball. Gael får ballen med seg ned. Spiller Luana. Litt unøyaktig der. Luana igjen. Vinner ball. Inn til Duda. Sentralt. Du tar med seg ball. Ingen som mener på løp der. Og langpassningen blir blokkert av Luana. Og Ossi gikk trille. Fint press av Anna. Resulterer i en feilpassning og innkast av Avaldsnes. Innkast til Maril. Flykker videre. Luana snapper ball inn i midten. Finner ingen rød. Remi igjen, vinner ball. Maril videre til Gael. Gael i bakrom til Luana. Luana drar med seg ballen inn i rom. Og ja. Vi er der i hvert fall. Vi vil ha mer, flere mål. Prøver å dra seg forbi Duda, men Duda lar seg ikke lure. Line spiller langt. Mot Natalie. Natalie får han med seg. Ah, dårlig kommunikasjon der. Hun gikk litt høyere i banen og litt mer rom til dem. Men igjen, Luana er der, og hun får et frispark. Vannpause. Karl Arvid Sørdal, jeg synes det var deilig med det målet der. Fortsett å kommentere. Vi følger med.
Og med gang igjen, Line på ball. Slår langt, sentralt mot Anna. Går rett over Anna. Hanna Dahl på ball. Går ut til kastet Osjek. Bra stoppet av Cho. Flink å lese spillet. Anna videre. Slår mot bakrommet, men det blir klarert. Osjek på ballen nå. Og vi faller ned i rammen igjen. Viktig. Viktig å jobbe som et lag. Natalia er fint oppi der. Luana doble, legger igjen til Natalia. Og Natalia slår langt opp til Gael. Videre til Merrill. Legger ned. Legger igjen til Olau. Olau kommer seg rettvendt i banen. Slår i bakrom til Anna. Ja, der står hun visst nok i offside. Og så gikk i gang igjen. Det er blokkert av Anna. Viktig jobb der. Innkast av Avaldsnes. Kjøp på ball. Inn til Luana. Legger igjen. Kjøp spiller langt opp mot Merrill. Legger ned. Mye rom nå. Du kan vende. Legger igjen til Luana. Hun tar det på ball. Slår bakrom. Ikke helt lange nok, men du der er der. Kan vi se. Ja, blir klarert ut. Og vi vinner ball igjen. Luana på. Ja. Får ikke ballen med seg der. Osjek er der og plukker opp. Osjek er langt mot spiss, men det er ikke Marushka er der til å stoppe. Show inn til sentralt. Oi, oi, oi. Hekting der. På Olau. Frisbakk Avaldsnes. Liten advarsel til nummer 17 på Osjek. Line slår langt sentralt. Vinner første ball. Anna er på andre. Fint, legger ned. Innkast Avaldsnes. Hanna til Anna. Legger igjen. Videre gjennom. Nå er hun gjennom. Prøver å legge før 45. Blir stoppt. Osjek triller nå.
Olav inne snappe. Fint. Vrir det over til du da. Du da gjør en god defensiv jobb. Bra. Innkast av Asnes. Talje med det lange kastet. Bra. Legg igjen til Marushka. Marushka slår langt opp. Og vi vinner ballen igjen. Cho har ball. Slår inn til Olau. Olau har rom foran seg. Over til Hanna. Feil passning der. Så gikk vi lang inn i boks. Line henter den. Line opp mot Anna. Anna flikker den videre. Ingen på andre ball. Hosjek kommer nå, spiller ut bredt. Høyre kant. Innlegget. Og han glir ut over linja. Keeperball. Line slår langt mot Duda. Får en døtt i ryggen. Frispark av Asnes. Murs på ball. Langt inn i boks. Når Gael legger igjen til Duda. Får ikke helt tak i den. Nå kommer Osijek på høyre sida. Slår diagonalt. Og de skårer 1-1. Spilt i 39 minutter. Og vi er i gang igjen. Taler opp til Duda. Legger igjen til Luana. Blir hekta nok en gang. Ruska, lang mot Anna. Får ikke helt første touchet der. Litt for langt for å snappe av Osijek. Osijek innkast.
Kast Avaldsnes. Inn til Luana. Legg igjen til Hanna. Hanna er langt. Duda går på løp. Nytt innkast. Duda er sterk der. Legg igjen til Hanna. Videre til Olav. Vrir det bak igjen til Cho. Videre til Maruska. Slår langt mot Luana. Luana går på løp og blir hektet nok en gang. Frispark rett ut forbi boksen. Hanna Dahl på ball. Slår lavt inn, blir klarert ut. Innkast av Avaldsnes. Johanna Snappe. Prøver å spille igjennom, det er for tett. Lite rom der. Blir blokkert. Og nytt innkast av Avaldsnes. Frispark av Avaldsnes. Frisparket går. Det er et fint frispark. Og brassesparket kommer du da. Går rett ut forbi målet. Og så gikk jeg i gang igjen. Natalia stopper den bra. Maril kommer. Press igjen. Lager et frispark der. Greit. Ikke vrir over til høyre. Vi legger oss lavt igjen. Så jeg ikke klarer å komme seg gjennom. Komme seg gjennom. Maruska klarere. To minutters tilleggstid. Søker sentralt i banen igjen nå. Utfordre. Bra blokkering av Natalie. Viktigt. Og Line er oppe og henter.
långt centralt. Vinner ikke første. Frispark Osijek. Gult kort til Luana. Sjek slår langt. Ballen går ut. Keeperball. Line slår mot venstre. Klarer ikke å vinne den. Osijek kommer nå. Og de slår i bakrom. Og der går vi til pause. 1-1. Vi er kjempeimponert av hva dere har klart å få til i kvalifiseringen frem til nå. Og vi gleder oss kjempemasse til å se dere i dag klokka 5. Vi er en stolt samarbeidspartner, og vi ønsker dere all lykke til videre. Stå på, jenter! Dette tar dere hjem. Nå. Lykke til med kampen i dag, jenter. I dag er det bare til å pense på. Alt er lov, alt er tillatt. Alt handler om å vinne kampen i dag, jenter. Kom oss videre til neste runde. Høpp! Hei, Åvalsnes. Vi i SR Bank er stolte sponsorer av dere og ønsker dere lykke til i dagens kamp. Det er viktig for oss at dere vinner i dag, sånn at vi får mer Champions League moro på Haugesund stadion. Hola, Åvalsnes. Somos de SR Banco y les deseamos mucha suerte hoy en el partido. Suerte. Hei på dere, Avaldsnes-jenter. Først av alt, gratulerer med det i hele tatt å være i en Champions League-kvalifisering. Det i seg selv er det ikke så mange fotballspillere på Haugalandet eller i landet for øvrig som får anledning til å være. Det er viktig å ha med seg foran en sånn kamp som dere skal gjennom i dag. Pass på å nyte øyeblikket og ha det kjekt. Likevel så handler det da i dag om å prestere. Og det å prestere er å være god sammen. Ikke tenke for mye på konsekvensene, men pass på å gjøre hverandre god. Da er dere langt på vei til å lykkes. Lykke til i dag. Hele Haugaland heier på dere. Stå på. Lykke til. Heia, Åvalsnes! Wish you all the best for the last game. Go, girls! Hei, jente. Jeg Jakus fra Ungarn. Jeg så dere å spille mot Sporting Lissabon i Osijek. Dere spilte kjempebra. Det var godt jobba. I morgen blir det en veldig tøff kamp mot Osijek. Masse lykke til. Spille med lidenskap. Hei, Åvalsnes. Hei, Norge. Og jeg håper alle vet hva betyr denne logo. Goodbye. Just like kvalifiseringen. Det har vært utrolig spennende å følge dere. Ikke minst i den første kampen der det ble avgjort i de siste sekundene. Og den andre der gjorde dere jobben. Så er det en ny kamp i dag, som er viktig å avgjøre der vi har alt i våre hender. Lykke til med kampen, og senk skuldre og stå på, og gå videre på den flyten som dere har hatt nå i kvalifiseringen. Ønsker dere lykke til med en utrolig viktig kamp i dag. Hei, Åvalsnes. Vi i Meglerhus Relé er kjempestolt over den prestasjonen dere har gjort hittil. Nå forventer vi to ting av dere i morgen. Vi har lyst til å ha sånne opplevelser vi har hatt på Haugesund stadion. Så står på to ting. One,
run more than Osijek and win all the balls, second and the first ball. Og Anna, jeg og du kommer fra samme distrikt, så i morgen dunker du inn en fra Hardanger. Stå på, vi heier på dere. Morning. I'll just wish you good luck today's game. And I hope when you enter the field, you just straighten up your head. Every time a player hits you or a crowd shouted at you, it will give you energy. And take that energy, make it happen. Good luck. Hi girls, I just wanted to wish you good luck with the game today. From my first training with you in February, I've seen quality, I've seen togetherness, and I've seen the will to work hard and do your best. Today is the day. Today is the day to show all this, together with your teammates, to bring this home. I wish you all the best, and remember, we are Avaldsnes. Avaldsnes always come back, and we take no shit from anyone. So good luck, stay strong, and remember, today is the day. Hei alle sammen, masse masse lykke til i kampen i dag. Knus de og sikre den kjempes livbilletten, så kanskje det blir Avaldsnes mot Chelsea i neste runde. Bora bora, Avaldsnes! Hei hei jenter! Om en måned så har vi muligheten å spille Champions League 16-finale på Haugesund stadion med 5000 tilskuere på tribunen. Sånne kamper vet jeg dere elsker. Jeg vet også at i sånne kamper i dag som har stor betydning, så tar dere som regel ut det beste i dere. Og i dag har jeg virkelig tro på dere. Vis oss fra deres beste side og sørg for at vi får en hyggelig og kjekk opplevelse i dag. Det trenger vi. Lykke til! I morgen kveld tar Avaldsnes imot regjerende mesterligavinner Lyon i Sør. I firmly believe that any man's finest hour, his greatest fulfillment of all that he holds dear, is that moment when he has worked his heart out in a good cause and lies exhausted on the field of battle, victorious. We have sacrificed too much to not be victorious! Super Bowl, but we dreamed of, baby! We got a shot to be world champs! Gentlemen, that moment is waiting on you. It's waiting on every man in the Steelers locker room. It's waiting on every man in the Packers locker room. What separates a Super Bowl from all the other games is that a Super Bowl is always remembered. It's not just another 60 minutes of football. It's 60 minutes that can define you forever as a winner. Ain't no tomorrow, man. Today is our day. You know, people ask, is winning really the only thing? Well, my answer to them is my answer to you. Ask yourself the damn question. Is winning the only thing to you? Is it what you want? Do you want to be remembered as a winner? Or as something else? That's for all the ball. That's what we play for right now. Playing in the Super Bowl is about playing in a game that will define you forever. Make this game your finest hour. I'll be waiting for you.
Hallo ifra Haugaland Kraft. Vi er kjempeimponert av det dere har klart å få til i kvalifiseringen frem til nå. Og vi gleder oss kjempemasse til å se dere i dag klokka 5. Vi er en stolt samarbeidspartner, og vi ønsker dere all lykke til videre. Stå på, jenter. Dette tar dere hjem. Nå. Lykke til med kampen i dag, jenter. I dag er det bare til å peise på. Alt er lov, alt er tillatt. Alt handler om å vinne kampen i dag, jenter. Kom oss videre til neste runde. Høpp! Hei, Åvalsnes. Vi i SR-Bank er stolte sponsorer av dere og ønsker dere lykke til i dagens kamp. Det er viktig for oss at dere vinner i dag, sånn at vi får mer Champions League moro på Haugesund stadion. Hola, Valsnes. Somos de SR Banco y les deseamos mucha suerte hoy en el partido. Suerte. Hej på dere, Valsnes-jenter. Først av alt, gratulerer med det i hele tatt å være i en Champions League-kvalifisering. Det i seg selv er det ikke så mange fotballspillere på Haugalandet eller i landet for øvrig som får anledning til å være. Det er viktig å ha med seg foran en sånn kamp som dere skal gjennom i dag. Pass på å nyte øyeblikket og ha det kjekt. Likevel så handler det i dag om å prestere. Og det å prestere er å være god sammen. Ikke tenke for mye på konsekvensene, men pass på å gjøre hverandre god. Da er dere langt på vei til å lykkes. Lykke til i dag. Hele Haugaland heier på dere. Stå på. Lykke til. Heia, Åvalsnes! Wish you all the best for the last game. Go, girls! Hei, jenter. Jeg Jakos fra Ungarn. Jeg så dere å spille mot Sporting Lissabon i Osijek. Dere spilte kjempebra. Det var godt jobba. I morgen blir det en veldig tøff kamp mot Osijek. Masse lykke til. Spille med lidenskap. Hei, Åvalsnes. Hei, Norge. Og jeg håper alle vet hva betyr denne logo. Goodbye. Good luck. Ciao. Som styreleder i klubben så vil jeg gjerne sende en hilsen til dere spillerne, trenerne og støtteapparatet og takke for en kjempeinnsats så langt i Champions League-kvalifiseringen. Det har vært utrolig spennende å følge dere, ikke minst i den første kampen der det ble avgjort i de siste sekundene. Og den andre der gjorde dere jobben. Så er det en ny kamp i dag som er viktig og avgjørende der vi har alt i våre hender. Lykke til med kampen og senk skuldre og stå på og gå videre på den flyten som dere har hatt nå i kvalifiseringen. Ønsker dere lykke til med en utrolig viktig kamp i dag. Hei, Åvalsnes. Vi i Meglerhus Relé er kjempestolt over den prestasjonen dere har gjort hittil. Nå forventer vi to ting av dere i morgen. Vi har lyst til å ha sånne opplevelser vi har hatt på Haugesund stadion. Så står på to ting. One, run more than Osijek, and win all the balls. Second and the first ball. Og Anna, jeg og du kommer fra samme distrikt. Så i morgen dunker du inn en fra Hardanger. Stå på, vi heier på dere. Morning. I'll just wish you good luck today's game. And I hope when you enter the field, you just straighten up your head. Every time a player hits you or a crowd shouted at you, it will give you energy. And take that energy, make it happen. Good luck. Hi girls, I just wanted to wish you good luck with the game today. From my first training with you in February, I've seen quality, I've seen togetherness, and I've seen the will to work hard and do your best. Today is the day. Today is the day to show all this, together with your teammates, to bring this home. I wish you all the best, and remember, we are Åvalsnes. Åvalsnes all.
Ny corner. Corneren blir slått kort. Innlegget bak mål. Lyden. Ja. Linnen slår langt mot Gell. Natalia vinner andre. Prøver å slå Duda gjennom. Blir blokkert. Osjek slår langt. Hanna er der. Finner Anna. Marre leder, sterk i kroppen. Finner Luana. Duda i bein. Spiller vegg. Bryr det ned igjen. Mush tar om. Ut mot Hanna på venstre. Prøver å spille vegg. Anna og Hanna. Blir stoppt. Tjau er der, finner Olau. Plikker videre. Gell i bakrom. Ikke helt langt nok. Duda vinner igjen. På høyre. Flanke. Tilbake til Luana. Luana legger. Keeper ut og henter ballet. Så gikk jeg i gang. Tar seg god tid nå. Hvis vi skal presse, så må vi presse kollektivt. Sitt tilbake og vente nå til de prøver seg. Vrir det over på venstre. Trer opp i midten. Der er Natalia. Spiller ut på venstre hos Jek nå. Innlegget kommer. Hanna Dahl leder. Klarerer ut. Innkast Osjek. Cho sterk i kroppen der. Keeperball. Viktig jobb. Line slår opp sentralt mot Gail. Vinner ikke. Hanna er der. Slår opp sentralt igjen. Gail chipper. Merrill er å hente. Frispark Avaldsnes. Luana på ball. Slår han brett mot Duda. Går vel ikke helt som forventet.
oppsøke i gang igjen. Merrill setter presset nå. Stresser de litt. Og der vinner vi. Fint press nå. Osijek tar seg god tid igjen. Ja, for et billig frispark der. Det er veldig galt, så gir meg en liten døtt i ryggen. Jeg slår i bakrom. Hanna Dahl er der. Slår langt. Merrill presser nå. For upresist. Luana på ball. Går på skudd. Rett ut forbi mål. Det et greit skudd. Og vi vinner ball igjen. Olav på ball nå. Spiller bak til Marushka. Vrir han over. Kjører opp mot venstre. Finner Anna. Upresist legg der. Mister ball. Osijek slår langt mot spiss. Kjører er der. Klarer det ut. Opp. Olav opp til Hanna. Igjen. I bakrom til Gell. Klarer å holde den inne, men Osijek-spilleren er der og klarerer ut. Innkast djupt i deres banehalvdel nå. Avasens innkast. Upresister, men Duda vinner ball igjen. Nytt innkast. Avasens. Mot Gell nå. Dårlig kommunikasjon gjør at enkle feil blir gjort. Osijek slår langt mot spiss. Tar ned. Hanna er der. Legger inn til Cho. Ut til kast. Osijek ball.
Gikk spiller for lagt ned. Vrir til venstre. Kommer de med mange spillere. Slår langt inn i boks. Der er Chow. Finner Luana på andre. Mister ball igjen. Slår gjennom. Og der setter de ballen inn i mål. 2-1 til Osijek. Luana slår mot Hanna. Anna blir felt. Det har vel egentlig vært et frispark. Innkast Avaldsnes. Fair play. Tali opp til Duda nå. Mister ball igjen. Osijek har ball. Keeper blir presset, slår ut til kast. Luana slår igjennom til, kaster igjennom til Duda. Får ikke ballen helt med seg. Innkast Avaldsnes. Nytt innkast. Langt inn i boks nå. Osijek vinner. Holder ball. Osijek innkast. Osijek snapper den. Men vi vinner tilbake. Luana spiller Anna. Annas passning blir blokkert. Osijek innkast. Thank you.
Anna spiller langt opp mot Merrill. Johanna spiller kastet til Hanna. Innlegget kommer. Det er et greit innlegg! Skuddet blir blokkert gang etter gang. Vi har tre sjanser. Det er det vi må sette. Men vi får en corner. Fine corner fra Luana. Kommer på enden av den. Redda keeper. Hanna Dahl på corner. Innkast av Alsnes. Sett i gang. Johanna drar seg fint forbi. Finner Murushka. Chauhabal. Så langt diagonalt opp mot Hanna. Anna. Og vi har et spillerbytte. Inn kommer nummer 10, Cecilie Pedersen. Ut, Gael. Innkast av Avaldsnes igjen. Så jeg kommer på høyre nå. Vinner innkast. Olav slår langt mot boks. Vinner den tilbake igjen. Duda får et jobba seg til en corner. Blir hun felt.
Litt knuffingen i boks der. Blir dømt imot. Bra vinner, Merrill. Innlegget kommer. Langt ut spark fra Osijek. Oshka er der. Fine forlenging av Merrill. Ut til Anna. Innlegget der. Blokkert til corner. Luana på corner nå. Lave. Vinn igjen. Kom hos Jek. De er upresivse og klarer å jobbe opp den. Marushka sterk i luftet der. Kommer Osijek med mange spillere. Olav vinner den. Igjen. Mister med ball. Gult kort til spiller nummer to på Osijek. Luana blir holdt. Offside fra på Cecilie. Fine forlenging. Og du da? Frispark av Avaldsnes. Kjørner til Avaldsnes. Fine kjørner.
new corner. Yes, so now Matt. Holding i feltet igjen. Drikkepause. I crveni ne komentiramo, a? Pa joj nije Matešić kad ne bila žuti. A ne? Onda dobro. Aha, zbog fair playa. Zbog fair playa ste li komentirati? Ne mislim komentirati, u smislu nije trebalo dobiti nego. Ne, ne, ne. To piše čak ovdje. Imči! Mi na prvo da je normalno. Ovo je UEFA. 77 minuta utakmice i 77 minuta od game. Izmjena u ekipi Osijeka, substitution for Osijek. Ulazi i vrati se sa broja 6, Iva Cure. Entering with number 6, Iva Cure. A izlazi igračica sa brojem 2. Taking the place of number 2, Ivana Maltašić. Osijek gjør et bytte. Kommer til nye sjanse. Vinkelen er litt tøffe. Marill skyter over. Cho vinner den. Der er Luana. Videre til Duda. Olaus vrir spillet til Anna. Greit innlegg blir blokkert. Innkast av Avaldsnes. Corner Avaldsnes. Slått inn. Hanna kommer på skudd, går ut forbi mål. Prøver å dra med seg ball opp i banen. Går ut til kast.
Talje långt kast upp till Cecilia. Cecilia håller på ball. Han väl över sidlinjen gör där så inkast till Osjek. Spillerbytte Avaldsnes. Anna Jøsendal ut. Jamia Fields inn i 79. minuttet. Jamia inn på høyre kant. Frispark Avaldsnes. Nei, Osjek. Kast Osjek. Spiller oss løst der. Luana går på skudd! Og det er mål! Det er så nydeligt! Det er så forbannet nydeligt! Yes! 2-2! Det er så viktig! 79 minutter, 81 mener jeg, 2 minutter bak på skjermen. Yes! Sian, er du der? Up high! Det er et nydeligt mål. Nå gjelder det å være smart i spillet. Og Osjek spiller rett ut i kast. Kanadal. Olav tar andre ballen der. Cecilie opp i duell. Olav blokker. Innkast Osjek. Nytt spillerbytte. Osjek. Bra brøt. Luana er der. Går ut som kast. Duda vinner den. Luana, viktig jobb. Inn i rom til Jamia. Jamia har fine farter. Presse. Får seg et frispark. Osjek.
Og nå er det nok en gang opp til Cecilie. Cecilie videre til du da. Slå igjennom til Cecilie. Blir felt! Det må jo være straffe. Innkast Aversnes. Cecilie holder ball. Vipper opp til Duda. Prøver å få han gjennom. Han går gjennom, men løpet er der ikke helt. Startet litt for sent. Musikk slår langt. Der er Chow. Legger fint til Olau. Litt for lange. Der er Marushka. Får det ut. Går via Osijek-spiller. Avaldsens ball. Langt opp til du da. Får ikke flikken på der. Duda er i anklene på henne. Duda får til snakk. Dårlig frispark. Cecilie er der og blokker. Prøver videre nå av Merrill. Nei. Gult kort til Merrill. Er vi på Neymar-bølgelengde igjen, eller? Klokka sier 87. Nå må vi få rydda dette ut. Så langt inn i boks. Duda er der. Fint. Jamia på andre ballen. Slår langt opp. Klarer ikke å løfte han, men Cecilie er oppi. Osijek spiller dårlig touch. Ja, der snapper Osijek igjen. Nummer 10 kommer, går for skudd. Line sikkert. Sikker redning der. Får roa den ned nå. Bruker den tiden vi har. Vi er da altså videre på uavgjort. Luana der igjen. Blir holdt! Frispark. Hanna Dahl. Slår en lange diagonale. Ingen som utfordrer den første. Jamia på andre. Gjennom til Cecilie. Cecilie kommer med innlegget. Merrill er i boks. Blir blåst for holding. Blir vel like mye holdt hun. Nå slår klokka 89 minutter. Frispark til Osijek. Våres klokka på skjermen her er da 2 minutter feil. Vi er passert 89 minutter.
Bra, Chow. Får blokkert en passning igjennom der. Luana er å rydde opp nok en gang. Spiller tilbake til Line. Line slår ut. Må utfordre den første ballen der da. Luana er der til å ta imot andre opp til Cecilie. Ingen som er der til å plukke opp innleggene. Du, da jobber greit ned igjen. Amandal støter. Holder feilvent. Holder feilvent. Bra, får et tår på ball. Fint. 4 minutters tilleggstid. Det remer fint. Doble på den. Merrell. Show er sterke der. Finner Luana. Helt greit. Marushka rydder fint opp. Luana spiller tilbake til Jamia. Jamia spiller lange ball opp. Går ut til kast. Chow og Natalia har fått seg en smell. Chow holder seg til kneet. Lurer på om Natalia mister pusten. To til stillingen. Vi er på overtid. 2-2 til Aversnes. Jamia er for tøff i den hovedduellen. Osiek får seg et frispark. Den muren nærmere. Og Sjeg slår langt inn i feltet. Der er Line for boksa over. Line får en dutt. Mener vel det skal være et frispark til Aversnes. Og sier Kørner nå. Langt inn. Hens. Nei. Nå må vi støte i. Blir blokkert av Luana. Viktig jobb. Og sier kom igjen nå. Dobla på den spilleren der. Ny kørner. Åh! Det er spennende. Klabb og babb inn i feltet. Men de klarer ikke å få han inn. Og der er kampen over. 2-2. Aversnes er videre. Det er så viktig. Det er så viktig, og det er en deilig følelse. Tusen hjertelig takk for at dere følger med. Vi
Flotte kommentarer. Nå videre til 16-delsfinalene i Champions League. Stian Nygaard har gjort en glimrende jobb. Han har tatt ansvaret for å filme kampene. Lagt mange interessante blogger. Jeg som debutant på kommentatorjobben. Men det har vært kjekt.